Langs E16 ved Vangsmjøsa I Valdres det bygd en offentlig heltre badstue til allmennhetens frie benyttelse. It's not going in, Edward. It's too big. Hva gjør du til vanlig, Marius? Jeg jobber på NTNU som med undervisning for arkitektstudenter. Her har vi et kurs med 15 studenter, cirka halvparten utvekslingsstudenter fra hele verden. Vi jobber med Vang I Valdres som case det semesteret her. Og I midten av semesteret så har vi prosjektert en badstue og bygd opp hos Norsk Massivtre I Begnadalen. Vi har fått materialer fra Begna Bruk. Hvorfor Begnadalen så sentral I badstua I Vang? Det fordi der det en massivtrefabrikk som produserer massivtreelementer. Og vi har hatt lyst til å fokusere på lokal materialbruk. Men det å bruke gran og sette ut uten maling og uten impregnering og noe som helst, det mulig? Det jo det vi har lyst til å prøve og eksperimentere litt på. Vi mener jo det at det mye kompetanse som har gått tapt I bruk av materialer og hvordan man plukker ut rette materialene til rett bruk. Hvordan man kan bruke for eksempel tettvokst gran som kledning som har en bedre fuktmotstand. Bank og bastu, Arnfinn, kan du fortelle om det? Ja, banken ligger rett bortpå her, og Innovasjon søkte banken om støtte til litt trivselstiltak og andre utgifter I forbindelse med badstua som ble satt opp her. Og det et såpass godt tiltak at de valgte å gå inn og støtte det, og håpe at hele bygda får glede til badstua som ligger fint plassert ned I vattnet her. Det god butikk for en bank å bruke pengene lokalt? Det jo litt av det som ligger I det med å være lokalbank, at man skal kunne være med å støtte opp rundt lokale prosjekt som pågår. Så I løpet av et år vi med å støtte ganske mye ulike prosjekt, faktisk. Ja, Øyvind, hvor lenge har dere vært kjærester da? Nei, nå har vi vært kjærester I litt over et år. Ja, det blir vel to år. Ja, to år blir sommeren, blir det. Mm. Ja. Mm. Var det noe bastu I bonderomantikken som ikke vi så, eller? Nei, det var det faktisk ikke. Nei, det var det ikke. Det var en badstu på Kragerø, på spa-hotellet der, men den fikk vi aldri testet. Hva for oss? Blir det å bruke badstua I Vang, eller? Ja, vi må bruke badstua I Vang, det må vi gjøre. Vi må ta med Lille. Ja, lyst til å prøve det. Hvem av dere skal være barnevakt da? Nei, da må vi ty til svigermor da. Jeg tror det vi må utnytte det når vi har dem så nærme. Mm. Ja, dere har blitt mamma og pappa. Gratulerer. Tusen takk. Hva ble det? Det ble en gutt. Kristoffer. Hvor gammel han nå? Han blir 6 måneder. Så han blitt stor. Det går fort. Ja, det altså en åpen og offentlig badstue midt I Vang sentrum, ned mot Vangsmjøsa, som prosjektert og bygd av arkitektstudenter fra NTNU I Trondheim. All materialet tettvokst gran fra Valdres, produsert I element nede ved Norsk Massivtre I Begnadalen. Målet jo at den både skal være en et samlingssted for de som bare vil sitte og nyte utsikten. Det jo eksepsjonell utsikt her. Hvis du vil grille med familien, eller hvis du vil ta bastu, sånn som vi I gang med å gjøre nå. Da. Så.